Hei folkens, da har jeg fått det siste musbæret fra SEYDEL. Lightning I posten. Tvers gjennom rustfritt stål. Veldig lett å spille på. Det veier en god del mer enn vanlig munnspill. Så det føles ut som det en skikkelig kvalitet på. Veldig fin tone på. Lett å bende. Deilig å spille på, rett og slett. Oh yeah.